Gymsnutten 2016! Hei, og velkommen til Daniel Simen! Og i dag skal vi fortelle dere verdens kuleste nyhet, ikke sant? Ja! Og vi... hva kan vi bli? Hva kan vi bli? Vi kan bli nominert til Gullsnutten 2016! Det er... wow! Det hadde vært veldig kult om noen hadde nominert oss. Årets nykommer. Årets nykommer, ja. Det er der dere må prøve å nominere oss. Kanskje vi kommer til å vinne, men det tror jeg ikke. Det tror ikke jeg. Gjør du? Håper du det? Jeg håper det. Men jeg har ikke... da må vi jo være der. Da må vi nødt til å være der. Jeg tror vi skal dit, og det kommer til å bli en veldig bra video av det. Ikke sant? Jep. Skal vi lage flere videoer der? Kanskje. Kanskje vi kan, hva heter det igjen? Ikke kommentere, men intervjue folk! Ja. Kanskje vi kan intervjue folk på Gullsnutten. Det gjorde Multiguru Quality Muffin i fjor, i 2015. Men, ja, jeg så den ene intervjuet av Quality Muffin, tror jeg. Ja, det tror jeg. Som han intervjuet Multiguru. Ja. Men hvis jeg ser på den ene videoen til noen, jeg husker ikke hvem video... det var til, men der er på tunnelen, så kan dere se vi to i bakgrunnen bak skriften. Så det er skikkelig kult, men jeg vet ikke hvilken video det er. Men vær så snill. Please. Jeg sier ikke at dere må, men det er skikkelig kult om dere hadde nominert oss. Hadde ikke det vært kult? Jo, det hadde vært veldig kult. Det hadde vært helt sykt, egentlig. Det er egentlig bare bra at dere nominerer. Og det betyr veldig mye at dere abonnerer også. Det betyr egentlig like mye å bli nominert selv, så det hadde vært skikkelig kult om dere hadde gjort det. Så ja, kanskje jeg skal vise dere hvordan dere kan nominere. Skal jeg gjøre det? Ja. Ja, da gjør jeg det. Nå! Willis Reed, aka Bafari. Fuck DJ Khaled, man. I'm lighting the joint, I feel so alive. I inhale this smoke, I'm getting so hot. Fuck up my face, but just don't kill my vibe. I'm smoking this shit and my eyes start to shine. You already know, I'm so fucking stoned. I have to smoke weed or else I get bored. Tons of smoke, my throat's getting sore. Boy, but I know, this isn't a joke. I ain't acting shy, you know what I like. Give me a bong, joints are a pop. I'm on my laptop and I'm playing some spot. I drink that good stuff, mixed with some spot. Sour diesel kush, wasabi rolls blunts. Nuggets on the table, pastrana the stunts. Twist it and lick it and then light it up. You can't fuck with my crew, we know what we want. Open the Dutch, like Casey her legs. I'm nasty, bitch, you get a dick in your crack. Fuck with my crew, you get a noose around your neck. You and your bitches, boy, you guys is whack. Hvis dere likte denne videoen, så da tror jeg vi sier ja det, så gjerne del videoen dine. Gi den en like, kommenter. Har du kommet ned på den, Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en løsning, så ha det!